Det er Jan Thomas som har lært meg å kaste. Det er Jan Thomas og Kristoffer som er på styr. Hvordan er det? Det er varmere, så er det kanskje meter lenger. Det er sikkert det som gjør det. Det er nok det. Så langt. Nei. Det er så langt ut. Det er godt å ta en form på film. Gjorde du det?